Det er jo Kirkelig dialogsenter Drammen som står som arrangør og ansvarlig for denne dagen. Og det er en stor glede for meg, både i egenskap av å være styreleder for dialogsenteret og som biskop i Tønsberg, å være sammen med dere i dag og ønske dere velmøtt. Og så beklager jeg samtidig og måtte opplyse for de som ikke hadde fått det med seg enda, at dialogprest og leder for dialogsenteret dessverre ikke er sammen med oss i dag, på grunn av at han ble hasteinnlagt på sykehus like før helga, men er i gode hender, og forhåpentligvis på god bedring. I alle fall så fikk jeg en veldig hyggelig melding fra han bare for en 20 minutter siden, der han sier: lykke til med seminar i dag, jeg er med dere her jeg sitter. Hils alle deltakerne fra meg. Alt godt. Hilsen Ivar. Så da er det gjort. Vi får huske på han i våre bønner og sende varme tanker til han med ønske om god bedring. Bispedømmet har vært fra dag 1 en viktig pådriver og støttespiller for dialogsenterets arbeid. Ordet dialog kommer jo som kjent fra det greske logos, som kan ha så mange slags betydninger. Det kan bety ord, begrep, tale, resonemang, tanke og fornuft. Ja, det ble også faktisk brukt om selve den universelle verdensorden av de gamle grekere. Men jeg lærte for ikke lenge siden at de førsokratiske filosofene også brukte logos i betydninga intervall eller pause. Og på den måten blir jo dette ordet veldig relevant på flere områder, kanskje i tillegg til det vi ellers tenker. For eksempel musikken. Og vi er midt inne i altså denne musikkfestivalen her i byen. For hva var vel musikken uten pauser? Uten intervaller? Og selvsagt er det svært relevant og viktig for språket og for kommunikasjonen. For hvor heseblesende er det ikke å skulle kommunisere med et menneske som har så alt for mye på hjertet, og som aldri stopper opp, men prater ustanselig på innpust og utpust? Det blir ikke mye dialog av. Målet med en dag som dette er at vi kan øve oss opp i og inspirere hverandre til å stoppe opp, og lytte oppmerksomt og konsentrert til den andre. For det er pausene, intervallene, som knytter sammen, som skaper relasjon, både i musikken og i språket. Preposisjon dia, eller dia, som står framfor logos eller log, dialog, betyr jo gjennom. Så den første delen av ordet dialog sier oss noe om karakteren på den gode samtalen. Dialogen er en kommunikasjon som går gjennom et mellomliggende rom. Rommet mellom deg og meg. Mellom representanter fra ulike tradisjoner, kulturer, religioner, filosofier. Dialogen går gjennom alt det vi bringer med oss av bagasje til møte med den andre. Dette er rommet der dialogen kan avløse monologen. Rommet der tilliten bygger bru mellom polene. Der trua kan erstatte mistenkeliggjeringa og fiendskapet, der samspillet kan ta over for soloprestasjonene. Når vi møtes ansikt til ansikt, blir det åpna et rom, et fellesrom, et livsrom, et mulighetsrom. Og i dette rommet vil vi øve oss i å snakke med hverandre, i stedet for det som vi er så altfor flinke til, nemlig å snakke til eller om hverandre.
Der kan vi attpåtil gi rom for refleksjonene over det største av alle åpne spørsmål. En av de beste bøkene som jeg ikke har lest har nettopp den titelen. God, an open question. Og vi kan sammen som dialogpartnere, som medmenneske, som truende, som håpende, som elskende medmenneske og enkeltmenneske i lag våge å utforske hva vårt svar kan være på de store utfordringene i samtiden. En tid så alt for preget av polarisering og fremandering av brutte relasjoner. Så godt folk, ha en god seminardag.